Velkommen til Donald-podden. Hovedpersonene i studio i dag offisiell Donald-tegner Arild Midthun, komiker og forfatter Knut Nærum, og tegneserieskaper og Egmont-redaktør Tormod Løkli. Hei, hei. Velkommen. Tusen kvakk. Mitt navn Henrik Hildre. Jeg redaktør for Donald Pocket og skal prøve å lose dere gjennom denne praten. Så grunnen til at vi her i dag, det fordi dere tre har skrevet og tegnet en ny, episk, lang historie om Skrues liv, som akkurat har blitt utgitt. Så i dag skal vi snakke litt om hvordan, altså hvor denne historien her finnes i Donald-universet, liksom til Barks og Don Rosa, hvordan historien ble til, og hvordan dere jobber med Donald-historier. Da. Men aller først bare tenkte å begynne med, hva forholdet deres til Donald? Arild, skal vi begynne med deg? Hva ditt forhold til Donald? Ok. Et kort og enkelt et. Kort og enkelt er det at, ja, jeg har familie. Jeg har to barn, en kone, en hund, tror jeg. Jo, men mest av alt så har jeg en familie i Andeby. Altså, jeg tilbringer allermeste tiden min med min nebbede familie i Andeby. Derfor jeg var litt usikker på om jeg har en ekte familie også. Men, nei, men jeg har vært Donald-tegner i 15 år, vel så det. Jeg vokste jo opp selvfølgelig med Donald. Lært å lese gjennom å lese Donald. Og nå tilbringer jeg jo, ja, det vel var det for noe snart 3 år siden jeg hadde en fridag. Så liksom hver eneste dag de siste årene, sant, så er jeg i Andeby. Så det, ja, jeg har et veldig nært forhold til Donald. Knut? Jeg begynte å lese Donald da jeg var 4 år gammel. Da fikk jeg et abonnement av min bestemor. Så jeg har lært meg å lese gjennom Donald. Så leste jeg Donald hver uke, frem til jeg gikk ut av 9. klasse, så ble det dølt å lese Donald, så da leste jeg bare de gamle, gode historiene. Og så var jeg på igjen som abonnent da jeg fikk barn selv på 90-tallet, og siden det har jeg bare holdt det gående, og i tillegg begynt å levere manus sammen med Tormod til Arild i 2009, så det har jo blitt noen 100 sider etter hvert. Tormod? Du, jeg har en bror som 10 år eldre enn meg, og han hadde jo abonnement på Donald, sånn at når jeg vokste opp da, og lærte å gå og ikke kjente bleiene mine lenger, da lå det jo stabler med Donald rundt alle veier. Og jeg brukte jo dette særlig om kvelden da, for min mor var veldig striks med leggetider og ville legge meg veldig tidlig, og hvis jeg da sa at jeg ville lese et Donald til og spise en skive med leverpostei til, da var det greit, da fikk jeg være lenger oppe da. Og sånn jeg lærte meg å elske både Donald og hate leverpostei. Ja. Den gangen. Og så var det vel litt som med Knut da, at på et tidspunkt, sant, så ble det litt dølt å lese Donald, og så begynte man å gå på universitetet og drive med damer og annet sånn tull som man burde holde seg unna. Men så blir det sånn full circle. Du kommer tilbake inn og oppdager at dette er jo fryktelig moro å drive med. Og så er jeg så heldig å få da skrive Donald-historier mye sammen med Knut og er dette at man kommer tilbake til Donald, er det som en bleier, at når man blir gammel nok... Ja, jeg tror faktisk det. Og leverpostei. Ja. Bleier, leverpostei og Donald, det kommer man alltid tilbake til. Full sirkel. Men de gamle gode historiene, det passer jo bra til neste punkt, da, for å snakke litt om universet som den historien dere har skrevet finnes i. Jeg mistenker at det kanskje er det du mener, Knut, med de gamle gode. Hva var det for deg? Det er jo Karl Barks historier. Mm. Det har vært det. Og jeg visste jo at det var noen historier som var bedre enn andre før jeg visste hvem Karl Barks var, for det var vel et navn som knapt fantes den gangen jeg støtte på disse historiene i Donald-bladet første gang, men det var historier som da gjerne ble presentert på nytt, og da sto det en Disney-klassiker til glede for nye lesere. Og da visste du at her kommer det bra saker. Ja. Og det er disse historiene som Karl Barks, amerikansk Donald-forfatter og tegner, lagde fra 40-tallet og til godt inn på 1960-tallet. Det er vel et verk som består av, om jeg er det, så er det 4,500 sider i alt. Det er liksom, altså, hvis du snakker om et stykke produksjon laget av et menneske, så er det jo noe av det fineste som vi har. Hvis vi skulle for eksempel hilse på skapninger fra andre sivilisasjoner, så ville jeg sagt at ja, vi har gjort mye dumt, men vi har også klart å bringe fram dette. Bare en av oss klarte å lage alt dette. Ja. Og så var det en til som slang seg på i det universet også, Don Rosa. Mm. Hva er deres forhold til han?
det noe også dere, man har vokst opp med, kanskje ikke like stor grad, men hva... Ja, for min del da, så var vel Don Rosa en som da dukket opp da jeg kom tilbake igjen til den trygge havnen som er Andeby og Disney-universet, da i voksen alder, og oppdaget at, hei, sjekk her, her er en ny fyr da, som liksom tar opp stafettpinn. Der en kar har lagt ned stafettpinnen og satt seg inn på pleiehjemmet, så er det en ny kar som har tatt opp den og begynt å løpe, og er ordentlig lett og fin i steget. Og jeg elsker jo Don Rosa sine tegninger, for det altså en sånn gæren energi i det. Altså han er, du kan se at han ikke er utdannet på kunstakademi i Firenze. Det er liksom ikke Leonardo da Vinci svung over det, men han har denne helt sinnsvake energien og innfallsrikdommen, ikke minst, som jeg virkelig elsker. Og Don Rosa er en verdig arvtager til Carl Barks altså. Men litt om det universet, for de som, jeg regner med at store deler av de som hører på det her og ser på dette er kjent med Barks og Don Rosa, men Aril, kanskje du kan fortelle litt om sånn, hva er det universet kontra resten av Donald-universet, eller hva er det som er annerledes, hva er det som er viktig der? Det som er annerledes. Nei, altså for det første så... ja, det første jeg vil si er jo det som, altså Magnus Carlsen, sjakk-geniet, verdensmesteren, som Knut og jeg blant annet har laget en Donald-historie sammen med, hvor nettopp da Max Puls klarsyn var hovedperson. Men jeg pleier også å se på Andeby og Andeby-borgerne, altså våre nebbede venner, som et sjakkbrett og sjakkbrikka. Så mest av alt så ser jeg på... på Andeby og den tradisjonen som vi jobber i da, som en sånn videreføring av Carl Barks og Don Rosa, som at vi har fått overlevert dette fantastiske sjakkbrettet med disse her helt perfekte sjakkbrikkene. Og så er det opp til oss da å spille så bra sjakkpartier som mulig, inspirert av, igjen da, Magnus Carlsen for eksempel. Så det som er utrolig, det er at Carl Barks, som var det som heter gagman. Altså han var en som kom på gode ideer, morsomme scener til tegnefilmproduksjonen på sånn begynnelsen av 1940-tallet i Walt Disney Studios. Fordi at han var så flink på to ting. Da. Det ene var det å komme opp med gode ideer, altså gode vitser. Og så var han veldig flink på å vise det med færrest mulige bilder. Ja. Det er jo det han gjør så fantastisk i alle disse Donald-historiene og Onkel Skrue og alt sånt. Historien som han gjør. Så det ene er at han er en så god idemaker og utrolig flink på å fortelle det på en enkel og grei måte. Og så er det at han har tatt utgangspunkt i Donalds personlighet, sånn som vi kjenner han i fra tegnefilmen, hvor han bare er krakilsk og styrt fullstendig av følelsene sine. Han har ingen liksom, tankevirksomhet. Liksom. Og så setter han denne personen da, inn i noe som han etter hvert kaller Duckburg, og som ligger i Calisota. Fordi at Carl Barks selv hadde bodd i både California og Minnesota. Så derfor er det Andeby Duckburg i Calisota. Og så bygger han opp et helt univers rundt en eneste person, nemlig Donald Duck. Sånn at hvis du skal vise at Donald er uheldig, så får han da plutselig en veldig heldig fetter Anton. For å vise at Donald er fattig eller ikke har så mye ressurser, så får han da en veldig rik onkel, sant, onkel Skrue. Så alt koker ned til liksom, geniet, som Knut sier, geniet Carl Barks, som har skapt hele Andeby som vi kjenner. Men det som skiller, du kan si at Carl Barks er den som har funnet opp, han har liksom funnet opp Onkel Skrue og Bengen og Bengen og Petter Smart og Magica fra Tull og mange av disse tingene som bare finnes i tegneseriene og ikke i tegnefilmene. Og som hundrevis, kanskje tusenvis, av forfattere og tegnere har lekt videre med senere. Ja. Masser av flotte folk som altså Branca, Marco Rota, Vicar, liksom, blant de beste tegnerne etterpå, sammen med Aril selvfølgelig. Og så har du Don Rosa, som har hatt en annen tilnærming til dette stoffet, for han har gått liksom helt spesifikt inn på, ikke universet, men også på historiene. Hatt en mer leksikal tilnærming, og han har da laget denne flotte boka som heter Skrue MacDucks liv og levned. Og målet med det var å lage en fortelling hvor alt er samlet som Carl Barks har fortalt
som han har dryppet ut I mange historier hvor onkel Skrue med, men gjøre alt det til en helhetlig historie fra, fra A til Å. Så Don Rosa har gjort det, og han har også laget en del historier som bygger videre på kjente Donald og Skrue historier, som for eksempel Eggmysteriet, så da det tilbake til Gufseplassen. Ja. Hva skjedde videre? Som jo en annen måte å forholde seg til disse gamle Barks-fortellingene på. Jeg husker jo mye av, for min del så var det jo de Don Rosa-historiene jeg vokste opp med på 90-tallet da jeg begynte å lese. Det jo en, du merker jo at han en del av en veldig rik verden med en gang der. Både som han refererer, det er så deilig å lese en historie hvor du forstår at her det så mye implicit, og her det så mye som skjer, som du bare må akseptere, og det så mye som lagt allerede da. Men dere beveger dere litt inn I det universet, eller veldig inn I det universet, med jul på jul, historien som, nå har, som akkurat har blitt sluppet. Kan du fortelle litt om, hva handler den om? Alle ser på Aril. Ja, jeg så på Tormod. Ja, okay. Jeg så på deg, Knut. Ja, ok, men da... Aller først, sa du juleøfte? Sa du det? Ja, det var, det. Er det riktig? Er det feil? Det juleøfte, nei, du sa ikke juleøfte, men det jo årets juleøfte. Ja, ok. Så... det som har hett Norsk Donald, eller noe sånt. Norsk Donald juleøfte, det vel ikke kaller det inn. Ja. For det et sånt norsk flagg oppe I hjørnet ja. Ja. Men vi er så heldige at vi får lov til å gjøre dette her og vi blir bedt tilbake liksom, har blitt bedt om å gjøre det en gang til I år og da spørsmålet, ja, hva skal man fylle disse 36 sidene med? For dette en lang historie den lengre enn det meste vi har laget noen andre. Det lengre ja. Det en historie på 30 sider som går gjennom hele heftet, og som tar på seg å gjøre noe av det samme som Don Rosa har gjort, fordi at Don Rosa har da liksom samlet og utfylt historien om Skrue. Nå har vi gjort det samme med Don Rosa. Ja. For vi har laget en historie på 30 sider som foregår mellom to ruter I Don Rosas bok Onkel Skrues liv og levned, og det var det Aril som fant på. Ja, jo, for det vi... det var når jeg var på bokmessen I fjor, altså Göteborgs bokmessen, og så skulle jeg egentlig jobbe med noen andre ting, men så var det han kommer til å gjøre det hver gang vi kommer til et ord det veldig viktig da blir det et ordspill neida, jeg skal forsøke å begrense det men I hvert fall men I hvert fall så skulle jeg egentlig jobbet med noe annet men på grunn av noen Ja, det var noe tull med noen godkjennelser fra København og sånn, så låste jeg meg inne på, for det alltid sånn når jeg reser rundt og signerer, så bor jeg jo alltid på forskjellige hotell, og da lager jeg alltid hvert eneste hotellrom til mitt tegnerom. Mm. Så da låste jeg meg inne der, og så jeg en del, jeg så blant annet to Charlie Chaplin-filmer, ja. Altså The Immigrant og Gold Rush, tror jeg det var. Gullfeber på norsk. Og der, så det var noe av den tematikken som jeg hadde lyst til å jobbe med. Og det alltid sånn at når vi jobber I vårt produksjonsteam med Knut og Tormod, så det alltid sånn at det uavhengig av hvem oss som kommer med ideen, sant, så det de som I utgangspunktet sant, skriver hele manuset, og jeg som I utgangspunktet tegner. Men ja. Vi jo involvert I prosessen hele tiden. Mm. Sånn at ideen som jeg... helt tydelig så, det var det at jeg leste fra perm til perm nettopp Skrues liv og levnet, og så så jeg da den her åpningen I historien hvor onkel Skrue har tjent sin første milliard dollar I Klondike, Yukon, nordvest Amerika, Kanada, USA. Og så han bankdirektør, han har sin egen bank, en liten by som heter Whitehorse, alle disse byene eksisterer fortsatt. Og så, det skjer I den ene ruten. Neste ruten så får far til onkel Skrue, får da et brev fra sønnen om at han skal komme tilbake til Skottland, ja. Der var han opprinnelig kommet fra. Og da det litt sånn, ok, hva I all verden var det som skjedde her? Liksom, for det første, hvorfor får han det plutselig fortsatt at han skal forlate liksom, Nordvest-Amerika og dra tilbake? Sånn, hvorfor gjør han det? Og hvordan? Hvordan får du med det da? 8 tønner, som det viser seg da, mer da en milliard dollar. Så da bare skjønte jeg, dette historien.
Dette er historien. Og så lå jeg, husker jeg lå på sengen og gjorde notater og begynte å sende meldinger til Tormod og Knut og liksom, dette må bli neste års julehefte. Men så er det jo det at jeg har jo kjent Don Rosa i, sant, gud, du vet, 15 år, eller, nei, det må jo være mer enn det år. Men i hvert fall, og jeg møter jo han hele tiden flere ganger i løpet av et år. Ja. Og vi, jeg setter jo han enormt høyt, jeg har veldig respekt for han. Og jeg ville aldri ha gått videre med den ideen hvis det ikke var fordi at Don Rosa likte for det første ideen, og så det andre, og det er ganske sjeldent. Det er sånn som Knut sier at vi er noen av de få, jeg vet ikke om noen andre, som har tatt tak i nettopp Don Rosa sin videreføring av Karl Barks. Altså denne kanonen som vi kan snakke om, denne totale historien. Jeg kjenner ikke til noen andre som har gått inn nettopp i Don Rosa sitt verk, og så sagt, her kan vi fortelle videre. Så vi har da klatret opp på skuldrene til en som sitter på skuldrene. Vi står jo alle på skuldrene til giganter, ikke sant? Altså det er jo det som er hele, det er jo det som er kulturhistorie. Det er jo det som du snakket om med Michelangelo, eller de historie klassikerne. Så vi er jo bare ydmyke etterfølgere, liksom. Men det som var helt avgjørende, og som er helt spesielt for denne historien, er det at på en middag for ganske nøyaktig et år siden, så forklarte jeg, fortalte hele historien til Don Rosa. Sånn som dere da hadde skrevet den sammen? Nei, for da, hadde ikke, da var det bare din, de var ikke koblet på. Du hadde bare sendt av gården og kjappe meldinger. Og, ja, og vi var ikke invitert heller, Tormod, det er til den middagen. Nei, det var det kanskje. Du skjønner. Men i hvert fall, så da var det Don og jeg som satt, og så fortalte jeg hele historien til han. Ja. Og så, hva synes du? Hvis du ikke liker dette, så kommer jeg ikke til å gjøre dette. Da kommer jeg til å slippe hele ideen. Men jeg har inntrykk at han også er en type som hadde sagt fra. Han har gitt beskjed. Fordi at vi, som sagt, vi kjenner hverandre godt, vi er kollegaer og har vært det i mange år. Så hadde han sagt nei, så hadde jeg stoppet, da hadde vi gjort noe helt annet. Men det ser så morsomt da, en, at han synes denne ideen var kjempegod. To, han synes det er kjempefint. Han har ventet på at noen skal, som Tomo sier, skal ta stafettpinnen. Så han var dobbelt opp... både litt sånn smigret, men sånn genuint glad, altså. Så det var veldig, veldig... Var det klemming? Du klemmer ikke noe, Rosa. Men jeg vil også si at denne stafettpinnen, den har jo noe som minner mistenkelig om en sånn tusjspiss på den ene siden. Veldig godt sagt. Og han fikk jo den tusjspissen av Barks i sin tid også. Han spurte jo pent også. Satt vel kanskje ikke på en middag, men sendte han et brev? Nei, ja, for de hadde nok et helt annet forhold enn det som... De kjente hverandre ikke fra før. Nei, ikke fra før, de kjente til hverandre. Sånn at, men det som er helt annerledes nå er jo det at, sånn som nå er det jo ikke så lenge siden, vi lanserte jo dette juleheftet sammen med Don Rosa på Serieteket her i Oslo. Og det, altså noe sånt hadde jo aldri skjedd med Karl Barks og Don Rosa. Du ville aldri få tid på samme scene. Altså Don Rosa, han rakte med et glass vann på scenen under denne seansen, og jeg falt ikke død om etterpå, så det tar som en godkjenning fra hans side. For han kunne lagt mye oppi. Han kunne lagt mye rart oppi der. Nei, men sant, poenget her er jo det at vi har, jeg igjen da, fortalt hele historien til Don. Vi har hele tiden villet ha Don med og få hans liksom velsignelse og godkjennelse. Og han synes dette er kjempebra. Og det betyr jo alt. Altså, ja, det er kjempekult. Og jeg merker også etter, jeg har jo ikke vært lenge på en måte den redaksjonelle siden av Donald, men når jeg snakker med lesere, og i hvert fall sånn fra min generasjon Donald-lesere, så er det den, at man vokste opp med liksom at til han slutta på en måte med Donald-historien, og man var vant til at bare det dukket opp iblant en ny Donald-historie, og så er det borte, så er det ingenting, og det universet er nå. Da må jeg bare fortelle en liten anekdote, for jeg har vært hjemme hos Don Rosa en gang i Kentucky da, på Bøgda i USA. Ja. Og så var jeg oppe på tegneromanen, så hvor liksom mesteren satt og jobbet og sånne ting da. Og så på et punkt i dette besøket så trekker han ut en skuff, og så sier han, ser du hva jeg har her? Ja, det er masse kladdebøker. Og så tar han opp, og så begynner han å bla igjennom da, hundrevis av sider med sånne ørsmå fyrstikkmenn og tegninger. Så skjønner jeg plutselig at dette er da skisser til Donald-historier som han har laget, bok på bok på bok, og det kommer aldri til å bli noe av.
Og Don Rosa har jo gitt seg, for han har dessverre problemer med øynene, så han har sånne store øyeproblemer. Mm. Så han har pensjonert seg, kan ikke tegne mer. Og der ligger det kladdebøker med hundrevis av sider av uforløste Donald-historier. Ja, for det er upublisert. Ja, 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 han har aldri fått tegne det, sant? Men han hadde alle disse ideene, men han kom aldri så langt. Og det er jo fryktelig trist å tenke på, for der er det mye gull, altså. Ja. Hvis vi finner fire ariller til, da, så kan vi sette i gang med. Jo, men jeg har jo snakket med Don om det. Ja. Altså, det er jo... Men han, det blir jo mye, da. Jo, men altså, han er jo veldig klar på det at han har lagt fra seg pen, som du sier. Altså, så det er ikke noe vi kan pushe I det hele tatt. Nei. Og det er jo igjen da, sånn at vi har jo vårt produksjonsteam. Men og det som det viktige, som sagt igjen da, at det mer det at, ja igjen da, dette sjakkbrettet, disse sjakkbrikkene, dette sjakkspillet, som det er opp til oss nå å spille så bra som mulig. Mm. Så det er sånn jeg ser. For det er også gøy å lage noe nytt I det universet, eller bygge sin egen... Det bør være noe nytt, ja. ja. Men hvilke ting det som må... Hvis du skal lage noe inne I dette Barks Don Rosa-universet, og I hvert fall kanskje Rosa-universet, da, som dere spesifikt I nå, hva det man må ha med? Hvilke elementer det en historie burde ha? Eller hvilke... jeg som leser, og som en litt naiv leser, vil jeg kanskje si. Altså sånn, jeg bare koser meg og leser, og så jeg ferdig, og så synes jeg det var kjempegøy. Men jeg opplever at det kanskje litt mørkere, det litt mer alvorlig, kanskje, enn andre historier, eller hvilke andre elementer det som man... Hva det som viktig med en historie som du skal skrive I Don Rosa-universet, da? Dette jo en historie som plassert I et slags... I et forløp, fordi at det finns en historie om Skrues liv. Mm. Sånn at ting kan være annerledes når de slutter, som når de begynner, som er en god ting på en historie. Ja. Men det skiller jo fra en alminnelig historie I bladet. Ja. Fordi at du, hvis Skrue mister alle pengene sine på side 4, så må han ha fått dem tilbake igjen på side 10. Du kan ikke slutte med at Skrue plutselig verdens fattigste an. Men I dette tilfellet, så skal vi flytte en ung an, rundt forrige århundreskifte med 8 tønner cash fra Alaska, nordvest Alaska til Skottland, I hvert fall få han på båten fra New York. Så at det eneste som må skje at han må lykkes I dette prosjektet. Og så spørsmålet, hvor mye motstand kan vi gi ham? For at hvis ikke det noen motstand, så det heller ikke noe interessant å følge den historien. Og her det da 3 typer motstand. Dette har vi lært på dramaskolen. Du har en yttre motstand, som handler om hvem andre det som vil ha disse penger. Mm? Og det som forsiden, som avslører, det B-gjengen, en slags urutgave av B-gjengen, som et sånn kontinentomspennende syndikat, mafiaaktig. B-gjengen overalt, og de gir beskjed videre til neste chapter av the North American Beagle Boys via telegraf. Sånn at uansett hvor man reiser, så det flere B-gjengkarer som står på lur der. Det den yttre motstanden. Så har du motstanden på laget. Hvis man har sett superheltfilmer, Avengers og sånne ting, så vet du at de må krangle på laget også, for ellers så blir det kjedelig. Vi kan ikke være enige. Og laget her består av Skrue og gyllene gull da. Hans gamle flamme. Da. Så de har et forhold. Men det et forhold som som hvor det lugger. Mm. Så, og det noen ganger så de helt på linje, og andre ganger så de ferdig med å fly tottene på hverandre. Og det foregår gjennom hele historien. Kan han stole på henne? Bør han stole på henne? Ja. I sitt prosjekt. Og det noe mellom dem? For det har vi jo sett I tidligere historier. Ja, så det må være noe der også. Så det må være noe som trekker dem mot hverandre, og så må være noe som støter dem fra hverandre. Hva det? Så det har vi jobbet med. Og så har vi lyst til å ha en indre motstand i Skrue. Altså, er noe dette så lurt da? Ja. Bør han egentlig dra hjem? Kan han komme hjem? Så han er jo ganske langt nede når vi sånn cirka midtveis i historien. Så det 3 typer motstand. Og hver av de linjene bør gå gjennom hele historien og være synlig, veksle på å være den dominerende konflikten. Så det dramaturgien I historien.
Visste du det, så Tormund? Nei, jeg skulle akkurat til å si det, at nå følte jeg meg utrolig klok og strukturert og flink her, fordi at ingen av disse tingene har vært klar over under å arbeide med historier. Men det fordi du en instinktiv historieforteller. Ja, den likte jeg. Den tolkningen likte jeg veldig bra. Tusen takk, Knut. Ja, la oss hoppe litt over til hvordan dere jobber sammen, da. Da Tormod, kanskje ikke du... Ta på en liten ting før vi kommer til det. Fordi at dette en 30-siders historie, den like lang som Eggemysteriet. Ja. Som betyr at det en annen type historie enn en del av det som vi har fortalt før, som sånn 10-siders historier, som for eksempel handler om at Donald Duck Annebys beste frisør, ikke sant? Som en enkel gag-historie. Men når en historie blir lengre, så trenger den også mer dybde, sånn at dette er litt dystrere, dette er litt mer alvorlig som vi snakker om. Det kommer jo inn fordi at vi har mer plass, som krever mer av fortellingen. Ja, dere har jo tid til å gå ganske dypt, fordi dere også kan komme litt opp, eller har sider nok til å komme opp igjen, da, på en måte. Ja, ja. Jeg leste jo denne, ikke fysisk, men i det man på print kaller softproofen, da, på nett, som hadde den effekten at jeg ikke visste hvor lang den var, mens jeg leste den. Så det synes jeg var en veldig interessant opplevelse. Jeg vet ikke om noen på noen som helst måtte klare å oppleve det selv, men der ble jeg hele tiden overrasket og sånn, oi, dette går, og vi skal videre ned, ja. Vi skal videre ned i liksom, vi gir oss ikke her. Og der mistet han alle pengene. Oi, og så fortsetter historien. Ja. Eller det ble dypere og dypere og mørkere og mørkere. Ja, nei, men jeg avbrøt med en fotnote. Du hadde ordet, Tormod. Men før Tormod tar bare løpet, for jeg vil bare fortsette bare et lite øyeblikk på det som du sa med det mørkere, eller det altså de andre dimensjonene som ligger i Don Rosa sitt univers, eller hans måte å fortelle på. Mm. Og veldig ofte så er det... fysisk motstand, for det at de tre dramaturgiske motstandene som Knut snakker om, og som Tormod nå synes er veldig interessant og lærerikt. Noterer for litt det. Men i hvert fall, det er også det at det er en rent fysisk motstand her. Altså, jeg liker veldig godt når endene våre møter en fysisk verden som gjør vondt, at det gjør vondt på nebbet. Det er det bra at du bruker det norske, altså du bruker tonem riktig der, at endene våre, ikke endene våre, bruker å møte fysisk motstand som gjør vondt. Da har du fått en helt annen betydning. Endene også kan få fysisk endenes ender. Så greien her er at enten han går på enden eller på nebbet i en fysisk verden, for det er veldig mange, både Donald-historier, men spesielt andre sånne funny animals, altså andre dyr som løper og snakker, der er det jo sånn, liksom, de kan falle ned fra høye hus eller hva som helst, og de overlever alt, liksom. Mm. Her er det en veldig sånn fysisk verden som disse endene befinner seg i. Og det som er veldig typisk med Don er jo det at han har tatt utgangspunkt i USA på 1950-tallet. Han har sagt tid og rom for sitt Andeby-univers. Og det er det han jobber utifra. Sånn at når Don og jeg snakket om denne historien, og jeg sa at ja, men vi skal fra vestkysten og motsatt retning, da, mot østkysten, og så videre skal vi reise med båt og sånn. Men vår historie, altså på originalspråket, når jeg tenkte ut titel, så ville jeg at den skulle hete A Christmas Crossing, i stedet for A Christmas Carol, som Dickens skrev med nettopp den opprinnelige Scrooge. Men i hvert fall, så det er virkelig at man krysser kontinentet her. Og da er det typisk sånn at... Det er jo ekte langt. Det er jo kjempelangt. Jo, det er det som er så morsomt, fordi at når jeg snakker med Don, så er det sånn at vi begynner å snakke om, ok, deler, grunnen til at det heter jul på jul, er jo det at deler av historien her foregår jo nettopp på skinner, bokstavlig talt. Så han tar tog, sant, en del av, eller det meste av veien her. Og da er spørsmålet, Henrik, så for si 100 år siden, hvor lang tid tok det å reise med tog fra vestkysten til østkysten? Skal jeg fyke ut av hodet med en gang? Vær så god, ut av hodet med en gang. Som en naiv leser som ikke husker det, om det stod i heftet. Hvor lang tid tar det? 10 dager. 2,5 dag. Jeg bommer meg helt. Ja. Du er i Vy sin verden. Du. Jeg tenker buss for tog. Du tenker buss for tog. Bussen på den tiden gikk veldig sakte. Så greien her er det at... Kusk for tog. Så hundeslede og allting. Neida, men sant? Greien her er det at Don er så... inne i den fysiske verden. Ja, for den er vitenskapelig og fysisk på det. Det skal være ekte, dette skal kunne gjennomføres. Og det følger vi opp, sånn at når vi kommer til der hvor de skal krysse, eller de skal komme seg ned Niagarafossen,
Og da driver vi, Knut og Tom og jeg, og sender masse mailer frem og tilbake og skisser. Ok, hvordan skal vi gjøre dette her? Sant? Fordi at den delvis lagt I is, gjennom at det midt på vinteren, ikke sant? Og da vi I en helt sånn praktisk verden, hvor det praktisk motstand, som kommer på toppen av de dramatiske motstandene som ligger I historien. Og da det jo ikke en... Det opplever jeg også I mange av disse historiene, og dette også en av de hvor det ikke en motstand man har funnet på. Nei, nei. For å finne en motstand på en måte eller, altså, dette villes, hvis du skal ned der så det et problem ja. Så man har ikke funnet på en foss det den fossen og det kjipt ja. Å gå ned den fossen på en måte ja. Og så greiene at det sant, I tid og rom så for meg I hvert fall når jeg jobber med en sånn historie som dette og når jeg så for meg historien første gang så det helt reelt altså ja. Det helt jeg kan ta på alle overflater jeg kjenner liksom akkurat den samme motstanden så dette for meg I hvert fall så dette helt ekte. Det er ikke noe jeg sitter og finner på. Så om jeg lukker øynene og I Andeby eller I dette tilfellet da, på denne her The Christmas Crossing, liksom, så det helt reelt for meg. Men her jo Donald-historiene I forskjellige kategorier. For at vi har plassert dette I et virkelig Nord-Amerika på begynnelsen av 1900-tallet, mens I andre historier, så drar man jo til land som ikke finnes. Og da ville det ikke vært Niagara-fossen, det ville vel vært Niandgara, og kanskje Østerrike ikke finnes, men det heter Trøsterrike, et eller annet sånt. Ja. Sånn at du har land og byer og fenomener som, og kjente historiske personer som ligner på noe, som kanskje dem, men ikke helt. Men her det. Her det oppdikta ender, I et virkelig land, I en virkelig tid. Ja. Men der jo også I nettopp litt sånn, I tråd med måten Don jobber på, så det jo sånn at nå sist når jeg laget en historie fra Bergen, som da heter Bødgen på originalspråk, ja. Sant? For det var et manus som jeg skrev. Og da, for det skal trykkes I Europa. Men da det mer sånn at Ja, altså vi skriver jo alltid alle manus, altså alt som vi jobber med, jobber vi jo på altså amerikansk-engelsk. Fordi at Norge jo bare ett av mange, mange land som leser disse Donald-historiene. Så de Donald-historiene vi lager, altså vi har jo millioner av lesere. Noen av de norske. Ja. Altså det det som virkeligheten, sånn at vi elsker selvfølgelig de norske leserne, men dette det som skjer, sånn at når de skulle relansere Donald I Brasil, for eksempel, så brukte de en historie som jeg hadde skrevet I fjor sommer, kom den ut her, som Skam I Skandinavia, hvor Donald kjører ut fra operan I Oslo I Bjørvika. Det var liksom på forsiden da. Og det det da, på forsiden til, liksom, Gud vet hvor mange tusenvis av lesere I Brasil. Ja. Så det at vi døkkifiserer navn og steder og sånne ting, det jo fordi at det skal være en sånn generell, igjen da vi tilbake på sjakkbrettet liksom, at alle skal skjønne at dette en springer og dette en løper og sånn. Men sånn at hvis jeg skal fortelle en historie fra Bergen, så tegner jeg inn bakgrunner, og det liksom mulig å gjenkjenne det som Bergen. Men det døkkifisert på en sånn måte at mennesker rundt omkring I hele verden skjønner at, åja, dette en sånn by hvor det regner mye. Sånn? At du gjør det liksom akkurat nok generelt til at folk kan skjønne, åja, der regnet det mye, gitt. Ja. Så du trenger ikke å kjenne til at det regner mye I Bergen. Skjønner du? Ja. Jeg har lyst til å snakke litt om hvordan dere jobber sammen, spesielt på denne her, som lang og har tatt litt tid, Tormod. Hvordan, ja, det vil jeg fortelle. Hvordan funker dere som team? Ja. Ja, nei, jeg synes vi funker veldig godt som team, men akkurat denne spesifikke historien begynte jo med at Aril da fikk den ideen som han fant I det hvite feltet mellom to ruter fra Don Rosa. Da. Aril klarte ved hjelp av sitronsaft eller kamelurin eller noe sånt å fremkalle noe som sto I det hvite feltet mellom disse to Så en oppskrift han fant I Hakespettboken, tror jeg, på hvordan man fant frem det. Så han fikk jo denne ideen da, og så foreslo han det for meg og Knut, og så begynte vi da... Og da får du en sånn entusiastisk melding sånn, hei, jeg kom på nå. Ja, 10:30 natten, når Aril forlatt å tegne bordet, 10:30 natten. Det fortsatt 10 uleste meldinger, jeg har akkurat lest. Nemlig. Og så går det jo sånne endeløse mailrunder frem og tilbake, og Knut og Aril de veldig raskt med å lese mailene sine og svare og sånn, så av og til når jeg står opp på morgenen, så ligger det sånn 12 mailer, så må jeg begynne å lese ned I bunnen da, og så leser jeg opp. Der. Og ja, nei, det jo interessant. Så blir vi da enige om...
ett synopsis, då alltså en beskrivelse av hela historien. Men sitt är det samlas där alltså det sitter på kaffebränneriet och vi samlas kanske en eller två gånger rent fysiskt var vi sitter och kastar boll helt till vi blir bättre kellnare och måste sluta med det då för vi det av och till så träffar vi dessa bollar när kaffekrusa söller ut. Och inte alls syns det är gøy. Nej, alls syns ju det är gøy. Nej, men det är ofta vi och så spör man är det grejt att vi tar några bilder och så ser jag kan ta det så hänger på väggen där. Och så blir vi jagat. Nej, men men då har det ofta vi sitter natt på bara lunch. Det är liksom det, sant? Så sätter vi av en timme, en och en halv timme liksom. Och då vet vi, okej, detta är det vi har. Och då är det ju väldigt lite utom snack och vi och igen då har vi ju väldigt sån samkörte på mail först. Och så sitter vi för det är väldigt ofta alltså bara för vi nu fick lov att komma här och snacka med dig. Så har vi allerede bestämt nästa års julhäfte. Ja. Och det bestämde vi i heisen upp här. För då har vi har haft ett möte som varte en liten timme nu för vi kom hit. Och då har vi rätt sett spikra nästa års julhäfte. Ja. Och det är på så då ska det mötas en gång till för den slippes. Ja, nästan. Men okay, men vi får se om vi har tid. Ja. Men när då det synopsis är för att först så måste vi sända till Köpenhamn det där liksom produktionssällskapet som Egmont har. Centrala Egmont. Nej, du ska få stafettpinn tillbaka till. Nej, men så att då sänder vi en pitch, en idé ner där och när den är godkänd så skriver vi ett synopsis. Och då kan Tormod säga, stafettpinne. Ja, och så börjar ju på många måter skrivingen. Och som Arel var inne på tidigare här, så är det ju mig och Knut som Salma Arel är högst involverat i att kläcka ut den upprinnliga idén och synopsisen. Så det är mig och Knut som utformar manuset då, som vi skriver på amerikansk engelsk. Och då börjar egentligen frustrationen för min del. För det jeg får kanskje beskjed om å skrive de tre første sidene, for vi skriver gjerne tre sider hver, Knut og meg. 3+3+3+3+3, og så til slutt har vi kommet i mål med 30 sider. Så vi la oss si at jeg tar med de tre første sidene, som jeg bruker kanskje en uke på å sitte og skrive, da, for jeg må slå opp i digital ordbok hele tiden, sant, for hvordan dette ble skrevet på engelsk og den type ting. Så skriver jeg det på en uke, sender til Knut, og så går jeg og tar med en kopp te og en brødskive, og så kommer jeg tilbake til maskinen, og der ligger Knuts tre nye sider. Utrolig frustrerende, Knut. Du er alt for rask. Jeg får det gå fort. Du er alt for rask. Det er noen som liker å tenke mens de jobber, men for meg så er dette her å skrive skrive replikkmanus i stafett med Tor, men det er mer som en sånn som en sånn bombelek send den videre så fort som mulig gjerne når du vet at han har ventet kaffe og så hater jeg at denne raskheten ikke går ut over kvaliteten hadde den gjerne gått ut over kvaliteten så hadde det vært å leve med men når den ikke går ut over kvaliteten så er det veldig frustrerende men er det sånn at man kan merke kan man gjette hvilke sider dere har skrevet på en måte? Jeg kan det jeg kan ikke det Nej, men det är ett otroligt bra spörsmål, Henrik. För det är att vi, alltså, hur många historier vi har lagat samman nu, det må gudene vite. Och det är verkligen sånt att jag kan inte gå in och se vem som bidrar med vad. Jag vet vem som tegnet och skrevet sånt i utgångspunkten. Men det är hela tiden en sån stor... alltså vi har ju gått på skola på 70-talet. Och då var det alltid sån grupparbete och såna hopplösa ting. I grupparbete man ska sitta och utarbeta allt färdigt samman. Ja, i grupparbete som jag husker från skolan. Det var ju det att var en som jobbat och resten bara satt och saboterade liksom. Men det som är här är ju det att det är en helt sån dynamisk process där alla bidrar hela tiden och ingenting är färdigt för allt är färdigt. Så när manus när stafettpinnar går fram och tillbaka och sån och så skisserar jag ut hela historien och gör massa ändringar så allt det där i New York ändrat igen därför. Men i alla fall och så skisser jeg ut alt sammen, skriver nye replikker hvis det trengs og sånne ting. Og så syr jeg på en måte ihop alt sammen. Og så sender jeg det igjen da til Knut og Tormod. Og så klipper og limer, og så er det masse endringer. Så det er jo et helt sånn perfekte samarbeide. Men Knut, også, når du skriver en kjappe tre sider med Tormod der og henter kaffe, hva står det på et manus? Altså sånn, hva skriver du? Nå, her kommer skru inn, han er litt sur og roper dette, eller hva? Hvordan ser tre sider manus ut som historie? Nei, det kan være altså, at hver side er brutt ned i ruter, så da har jeg skrevet manus som står hvor mange ruter det skal være. Kan hende Aril forandre på det senere, men i utgangspunktet så er det et manus som rute for rute beskriver hva som er i bildet og hva som blir sagt ord for ord. Ja. Og da er det sånn
utfordringer som melder seg, som for eksempel, er det plass til alt dette? Ja. Hvor mye kan man ta bort? Noen ganger så har vi jo tatt bort tekst når historien er ferdig, for å få plass til å fortelle mer i bilder. Mm. Og vi ser at nå blir det blitt sprengt her. Mm. Dere gir vel kanskje tilbakemelding? Siden dette begynner å se så likt ut at Ari lykkes er forskjell, så gir dere kanskje feedback på hverandres ting, eller hvordan funker det? Eller sender du Tormod sender noe, så sier du at det var fint, her kommer mine, og så sier du det var fint, her kommer... Det er ingen som sier hvordan? At det er fint. Nei, det er ingen som sier at det er fint. Aldri. Aldri? Nei. Det er det som er så utrolig morsomt, for jeg spiller mye fotball også. Det er jo ikke sånn at du kan si at oi, det var en fin passning. Nei, fordi at du er opptatt med å ta ball og skyte mål. Ja. Sånn at greiene... Det er litt varme i denne gjengen når du jobber. Ville du hatt mer ros? Nei, takk. Nei? Altså, jeg har en mor som lever. Du får ros, du ser. Ja, men ofte så er det sånn at... ok. Vi er litt sånn som pappaen til Kjetil André Aamodt, som kommenterte... for NRK, da Kjetil André om å tok olympisk gull i slalom. Og han kommer da til far sin i boksen for å snakke om kjøringa si. Mm. Og da sier pappa om å gratulere Kjetil André, du er olympisk mester, vi skal ta en kikk på feilene dine. Ja. Sånn er det vi jobber. Ja, men sånn er det vi jobber. Absolutt. Altså, vi hadde ikke jobbet sammen hvis det ikke var sånn. Altså, for jeg er jo en mor som fortsatt lever. Liksom. Hun kan komme med all rosen. Det er ikke den jeg trenger. Altså. Men man blir jo ikke bedre av det. Nei. Men hva slags tilbakemeldinger er det dere kan gi da? Ja, det blir jo veldig sånn saklige tilbakemeldinger at her må vi gjøre noe annet rett og slett, for dette funket ikke sånn som vi hadde sett for oss at det skulle funke. Mm. Altså, sånne, vi prøver liksom å få puslespillet til å gå opp, og av og til så ser vi det at her er det en brikke med tre tagger, og så prøver vi å slå den ned i stedet der det bare er plass til to. Ja. Så her må vi endre på ting, rett og slett. En svakhet som jeg vet jeg har, er at jeg prøver å imponere Knut med å lage intrikate engelske ordspill, som 90% av leserne aldri vil få med seg. Fordi så sikkert det er kjempegøy for oversetterne. Ja, og som man frustrerer oversetterne, og helt sinnssykt, sånn, så lager man et engelske ordspill som aldri noen kommer til å lese på engelsk. Ja. Og det er jo helt feil sted å legge fokuset. Og så er det igjen som Knut sier, sant, at vi redigerer jo alt dette fortløpende, fordi at vi skjønner at sant, Tormod har kommet med et genialt ordspill, som det ikke er plass til. Mm. Altså, det er hele tiden plassmangel. Ja, ja. Sånn at det er jo noe av styrken i det å lage en tegneserie, kontra det at vi sitter og snakker nå, for eksempel. Mm. Vi kunne jo aldri hatt snakkebobler som er så lange som dette som jeg sitter og snakker og snakker. Sånn, du, tvunget til å kutte ned. Du koker alt ned til essensen hele tiden. Mm. Men det er sjeldent vi går tilbake og forandrer på ting i manusen. Men det er jo fordi at grunnarbeidet er såpass omfattende at først så har vi fått, vi har skrevet ikke sant, historien på en side, og så er det en godkjent av en redaktør, og så har vi laget et nedbrekk, og der står liksom, dette skal skje på side 1, 2, fram til og med side 30. Og det er godkjent, og vi står innenfor det selv. For i en tekst som jeg hadde skrevet alene, i tekster som jeg skriver alene, så vil jeg jo alltid gå tilbake til begynnelsen og forandre langt mer enn jeg gjør i denne prosessen, fordi at denne prosessen er mer systematisk, og den må være det. Jo, men samtidig, altså, jeg føler jo at jeg er litt sånn regissør oppi dette, fordi at det er mitt ansvar å tegne det ut, bokstavlig talt. Og da er det veldig ofte at jeg tar deler som Knut og Tormod har skrevet, og gjerne hvis det er midt i en sånn stafettveksling eller noe sånt, og så er det litt sånn, ja, men vent nå litt her, jeg foreslår dette i stedet for. Mm. Så akkurat dette med hvordan de kommer seg ned Niagarafossen, for eksempel, der bare sa jeg at, nei, men hør, dette synes jeg vi heller skal gjøre sånn, eller... Ja. Når vi var i, de kommer faktisk til New York, det kan jeg jo røpe. Du likte ikke mitt forslag om at de skulle bygge en heis og ta den ned? Nei, det var noe akkurat der med å bygge heis. Neida, men det var... Nei, men sånn at det blir veldig mye at du... Altså, at båten blir til mens du ror. Altså, at du faktisk må... I hvert fall jeg da, som sitter som regissør, jeg må liksom få ting til å fungere. Men hvordan funker det med tegningene dine? Når begynner du å tegne? Der, jeg må ha en replikk der. Ja? Det er så utrolig deilig med Arild, fordi at når vi skriver manus, i hvert fall for min del, jeg vet ikke hvordan det er for deg, Knut, men da trenger jeg aldri tenke på, går dette an å tegne? Nei. For der, altså, der kan jeg liksom la et damplokomotiv fra 1890-tallet frontkollidere med to diligenser, mens et hundespann svever over, og det kommer to aliens ned. Altså, og det vil jo se helt smashing ut. Mm. Men liksom for 9 av 10 andre tegnere, de hadde jo ikke greid å tegne dette i det hele tatt, overbevisende. Så man trenger liksom aldri tenke på at... at dette går ikke an å tegne, for Arild får det til. Og det er veldig morsomt. Kjempe morsomt.
Men hvordan, når begynner du å tegne på denne historien her, for eksempel? Hvor langt i manus har det kommet da, eller? Ja, godt spørsmål. Ok, for det første så er det sånn at, for å ta det mer sånn filosofiske, så er det sånn at til enhver tid så har jeg 4-5 hvertfall forskjellige Donald-historier, eller andre historier i hodet, og de går absolutt hele tiden. Sånn at dette er jo grunnen til at en, at jeg ikke har noen fridager, men to, at jeg heller aldri kjeder meg. Sånn at det går, og disse historiene går akkurat som en film. Og ja. jeg kan når som helst gå inn og ut av kinosalen, og da begynner filmen akkurat der i den scenen. Hvor jeg og den er i hodet sist. Den er helt i hodet hele tiden. Ja. Og jeg kan nesten begynne å tegne hvor som helst, for det er helt tydelige bilder. Liksom. Men da har du den visuelle stilen og alt. Ja, alt. Jeg ser alt helt, helt tydelig. Ok, det å være Donald-tegner, eller det å være tegneserieskaper i det hele tatt, det er på en måte tre gleder knyttet til det, og som er glede i seg selv. Igjen, jeg har disse filmene gående i hodet. Og det er helt fantastisk. Det er som hele tiden være i ulike kinosaler. Samtidig som jeg sitter her med dere. Du er litt som en strømmetjeneste. Ja, konstant bare, strømmetjeneste. Ja, du har liksom alt dette i deg, så kan man velge hva som... Ja, jeg kan velge. Ja, du kan velge. Så det er utrolig gøy. Og da, i forbindelse med det, så er det at jeg enten skriver manus, eller... får den der andledning til å jobbe med disse fantastiske forfatterne. Mm. Dette er de beste forfatterne i verden. Altså, jeg er jo så heldig. Nei, men ja, hvertfall... Du da. Nei, men det er jo sant. Du, altså. Jo, kom igjen, søte. Så greien er det, det er jo derfor ikke vi sier noe positivt om det. Altså, bare det at vi jobber sammen, det er det som er anerkjennelsen. Men i hvert fall, det som er greien er det at når du har så dyktige forfattere som dette, og da mener jeg kjenner jo alle disse forfatterne i hele... i hvert fall innenfor Disney, innenfor Disney-tegnelser, altså, da vet jeg jo hvem forfatteren er som er der ute. Og alltid så vil jeg jobbe med Knut og Tormod. Men da når jeg får manus fra de, så er det akkurat det samme som å være i den kinosalen. Mm. Jeg ser helt tydelig for meg alt, og hvis det er noe som skurrer, så vet jeg at, ja, men jeg bare redigerer sånn og sånn, og så blir det helt perfekt. Så når jeg ser manuset kommer fra de, så er det akkurat det samme som å se det inn i hodet, og det er helt utrolig gøy. Og så når vi er blitt enige om historien, når vi har lagt bak oss disse skissene, alle disse endringene som vi gjør frem og tilbake, da er vi ferdig med skrivingen. Den andre biten, det er å sitte ved tegnebordet. Ja. Og det er en helt sånn fysisk opplevelse av å tegne seg runde formene. Jeg bare merker at jeg bare puster godt, og det er liksom, det er så deilig å bare sitte og tegne. Mm. Det er utrolig deilig. Mm. Så hadde jeg bare hatt tid til det, så skulle jeg gjort det på en måte hele tiden. Hvor store er de rutene? Ja, det kommer litt an på. I dette tilfellet så er de en halvside et liggende av tre. Altså hvis du tar to av fire vanlige sånn brevark ved siden av hverandre, så er det to av de øverste stripene, og så er det tilsvarende de to nederste stripene. Så er det fire, så er det... Så ikke helt dette, men i slekt med dette? Ja, omtrent sånn. Sånn at det er det som da kalles. Ja. Så hvis du, sant, A4, det er et vanlig sånn brevark, og så A5, det er mindre, mens A3, det er større. Mm. Sånn at i dette tilfellet så blir det da to liggende A3, altså det vil si et A2. Så blir det en A2, rett og slett. Så det er ganske stort. Mm. Og det er veldig deilig når jeg sitter og tegner, som sagt, jeg kan tegne store, runde former. Det er rent sånn fysisk flott opplevelse å sitte og tegne våre nebbede venner. Tegner du noen ruter? Nei, men så skal jeg bare si det. Ja. Unnskyld. Jeg skal få til det. Men det tredje, og det er det viktigste. Ja. Og det er det som vi sitter og gjør nå. Mm. Du sitter og snakker om en historie som har bare vært inne i hodene til Knut og Tormod og meg, og til dels Don Rosa. Du responderer, og igjen, du trenger ikke si noe positivt en gang, men bare det at du har lest det. Sånn, for det er jeg jo ute og møter, Gud vet hvor mange tusenvis av lesere i løpet av et år. Og det er det tredje, og det er liksom kronen på verket, på en måte, at det er faktisk noen der ute som leser det vi gjør. Mm. Altså, de to første delene er viktige i seg selv. Jeg hadde gjort det uansett om jeg hadde hatt leser eller ikke. Ikke si det til noen, men jeg hadde faktisk gjort det. Så uten å få betalt, så hadde jeg faktisk gjort dette jeg gjør. Men det tredje, og det er det fantastiske med det å lage historier, det er at det faktisk er noen der som leser det, og som gir en tilbakemelding. Og det, sånn er det for meg. Det er liksom de tre stadiene. Så det var bare det jeg skulle si. Ja, men det er veldig fint. Det er jo, men hva, så når du tegner, da er det egentlig ganske ferdig, eller kaster dere noen ruter? Nei, er du gal? Det er aldri sånn at, sånn som Knut sier, når vi først har skrevet manuset, når vi først har kommet til det som heter script and scribbles, altså når jeg har skisset ut, altså scribbles, cirka, og vi sånn har skrevet manus, altså script, så er historien ferdig. Mm. Og deretter, det er det som å bake en kake, liksom.
Och så är det bara jag sitter bara på med håller på med glasuren jag liksom. Ja. Då kan du höra på radio samtidigt. Åh, gott poäng. Gott poäng. Ja. Väldigt bra. Nu är vi är ju på ett podcast radioformat nu. Ja. Och jag har en helt sån klar indelning på vad jag kan höra på när jag sitter och jobbar för jag hör i utgångspunkten på radio absolut hela tiden. Mm. Men jag är nöjd att höra på klassisk när jag ska skriva eller se for meg en historie. Mm. Och då det måste vara utan text då eller sånt ting. Ja. Och så att det vart som jag jobbar och kommer över på tegnestadiet och till slut hvis jag ska fargelägga sånt som forsiden här och sånt så kan jag höra på att folk snackar. Ja. Men för det så kan jag inte göra det för det tar vi de bilderna som stämmen i radion lagar. De vill konkurrera med bilderna jag har i huvudet. Ja. Mm. Detta grund till att serietegnere är de som kan mest i hela världen om filmmusik. Ja. för att det är väldigt bra. Ja, perfekt. Alla som lager serier tror jag. Sier at hører mye på filmmusikk ja. Mens de tegner. Ja, eller, folk som skriver, jeg har hørt også fra folk som skriver lange oppgaver også. Ja. Ja. Det liksom, det lesesaltriks. Lesesaltriks her i Donald-podden. Ja. Filmmusikk. Leo Tolstoy da, som skrev Krig og fred, sånn, en av verdens lengste bøker, han hørte bare på filmmusikk. Det har jeg også hørt. Det har jeg hørt. Stumfilmmusikk da. Stumfilmmusikk. Og det var faktisk Johan Sebastian. Eget orkester. Det var Johan Sebastian Bach sin podcast som sa det. Gi dere tilbakemelding på tegningene. Å ja, det gjør vi. Det hender faktisk at vi er så kjetterske at vi sier at det mest Knut, fordi at han jo tegnet selv. Mm. Mine tegninger ser ikke ut i måneskinn, men Knut har jo, jo tegneserietegnet selv. Mm. Så han kan av og til si til Are liksom, at dette så ikke helt... Jeg har vært en slags tegner i hvert fall. Sånn at så jeg kan si til Are, skal Donald ha så stort hode? Ja, veldig bra. Og den foten der, skal den være sånn? Det jo ingen skal ha beinet på den måten. Ja. Hvilken vei går han nå forover eller bakover? Sånn, sånne ting. Men, sånn, det skjer hele tiden. Altså, det jo veldig absolutt. Fint å ha, det merker jeg jo på de tingene jeg selv har laget, som ikke i tegneserieform i det hele tatt, men at det man er litt avhengig av å ha en gjeng som sier det. Absolutt. Fordi hvis hodet var for stort, så det et problem, på en måte. Og hvis historien for lang, så det et problem, eller hvis det ikke gir mening. Sånn at det virker jo som, selv om man kanskje kan rose hverandre litt mer, så gir det i hvert fall hverandre bra feedback. Ja, men så det jo egne regler da, som gjelder for ender. Ja. Fordi de går jo ikke som mennesker. Så de har jo en sånn den der merkelige vagginga. Mm. Aril, han er jo en av de beste vaggetegnerne, kanskje den beste noensinne. Ja. Det ekstremt inntilbeins. Ja, de vralter, vet du, sant? Ja. De har jo ut fra, altså hoften jo på en måte på den her gumpen, altså sant? Rumpepartiet til han, liksom. Det er det vanskelige anatomi. Altså, det kjempevanskelig å tegne. Så de føler og snakker som mennesker, vralter som ender. Den perfekte kombinasjonen. Det blir en egen vralte-episode. Jeg tror vi runder av straks. Det noe annet dere har lyst til å legge til om bladet, eller om noe dere tror folk burde få med seg? Som dere kommer på? Ja, det jo noen gjesteroller her. Ja. Hvem burde man lete etter? Ja, det man kan jo lete etter kjente Donald-tegnere, Donald-skapere før oss. Ja, som har vært nevnt ved navnsnevnelse i denne podcasten. Hvis man går ned i den skulderpyramiden. Ja, nemlig. Så jeg vet ikke om dere har konkurranser og sånne ting i denne podcasten, men det jo en kjempefin konkurranse til lytterne, / leserne. Ja, men hvis noen klarer å finne ut hvem det som har dukket opp i historien, så kan det hende at vi sender av gårde noe hyggelig. Absolutt. Send oss en mail. Flott! Tusen takk for at dere kom, og takk for praten. Tusen kvakk. Ja. Og så runder vi av Donald-podden. Abonner på denne podcast-videoen din, så får du opp neste gang vi lager noe gøy. Vi snakkes.